De fleste av oss har sittet et helt liv på skolebenken og hørt på læreren forelese. Det var sannsynligvis også mye av det du opplevde selv når du gikk på lærerskolen. Og da er det selvfølgelig skummelt hvis du skal kutte ut det kjente og kjære og stå bak dette trygge kateteret til å gå over til en rolle som veileder. Når jeg var på lærerskolen, så lærte vi så godt som ingenting om veiledning. Og da er det skummelt å ta skrittet til Flip Classroom. For det handler jo veldig mye mer om at den tiden vi er sammen med elevene, den utnytter vi bedre. Og da må vi gjøre en del andre ting. Det handler om personlig oppfølging og veiledning i veldig stor grad. Å få til elevaktiv læring. Og det gjør vi med Flip Classroom. Det første skrittet er ofte det vanskeligste. Derfor anbefaler vi å starte i det små. Start med å flippe en time eller et tema. Ikke bite over for mye for tidlig med å tenke at nei, nå skal jeg flippe hele semesteret mitt. Her må vi gå baby steps, og så må vi bli trygge på undervisningsformen. Tenk hele tiden på gjenbruk. Det er ikke noe tvil om at det er mer ressurskrevende første året man gjør dette, men etter hvert som man bygger seg opp en mappe med innhold, så blir det enklere og enklere år for år. Selve lærerprofesjonen går ut på at vi skal snakke, formidle et budskap til elever og studenter. Men da er det jo et paradoks at så godt som ingen lærere liker å høre sin egen stemme. Så det med å lage den første videoen er jo ofte en utfordring. Nei, jeg er ikke flink nok, og det høres så fælt ut å høre på min egen stemme, og så videre. Men vi må på en måte bare heve oss over dette nivået. Det med å spille inn disse filmene, de er gode på flere måter. En ting er å egenvurdere seg selv. Faktisk, når jeg gjorde det første gangen, så ble jeg veldig opptatt å høre på. Jeg begynte å sitte og telle hvor mye jeg faktisk sa i hver enkelt video. Så gjorde jo det etter hvert på at når jeg kom over den bøygen, at jeg klarte å unngå å ta så mange pauser med i forhold til når jeg holder videoer. Og alle vi lærere, vi har slike nykker. Og vi på en måte, vi er profesjonelle, vi er gode formidlere, det må vi bare tro på. Jeg er helt sikker på at norske lærere er gode formidlere. Og en annen ting jeg er helt sikker på, det er at norske lærere, de virkelig bryr seg om at elevene deres skal lære. Og da tenker jeg at det må være innsalget både for lærere og elever, nemlig det at Flip Classroom, det fører faktisk til bedre læring, fordi det legger vekt på mer elevaktivitet. Så du får si det til deg selv neste gang du synes det er litt sånn ubehagelig å spille inn den filmen i forhold til undervisningen din. For meg har det vært en suksessfaktor å faktisk fortelle studentene om undervisningsmetoden Flip Classroom. Første gangen jeg flippa, så gikk det så der. Da bare satte jeg i gang og ga studentene videoer og la i veldig liten grad vekt på hva som skulle være aktiviteten på skolen. Jeg lærte av mine feil. Neste gang så startet jeg opp med en forelesning som fortalte hva Flip Classroom er for noe, og hvorfor vi benytter denne undervisningsmetoden, nemlig for å lære bedre og skape bedre kunnskap hos elever og studenter. Men det var også dette her med at jeg legger ned et forventningsgrundlag i forhold til hva jeg forventer at eleven studenten skal gjøre i undervisningen min. Så til slutt så er det jo sånn at det er jo litt skummelt da, å dele det man lager ut med andre. Hva sier kollegaene mine? Jeg snakket med Marianne Talbot, som er verdens mest populære foreleser på iTunes U. Og hun hadde 6 millioner visninger av sine videoer. Men selv etter det, så var det skumleste, synes hun, det var nemlig at kollegene hennes så undervisningen hennes, og at hun var redd for at hun ikke strekte til. Du er en god lærer, og derfor vil videoene dine holde vann, også når de legges ut på nettet. Så kan du selvfølgelig legge ut i flere nivåer, da. En måte er å legge ut i LMS-et,
En annen måte å legge det ut i videotjenester som YouTube, som ingen kan søke seg fram til videoene dine. Men min helt klare oppfordring, det også å legge videoene dine åpent tilgjengelig på internett, slik at andre også kan benytte de. Da vil vi lærere i Norge få en veldig mye enklere hverdag, når vi kan begynne å bruke hverandre sitt innhold.